Bruker du de samme markedsføringsmetodene som mange andre gjør? Du vet, de som kanskje ikke fungerer så bra lenger, det er fordi at markedet har endret seg dramatisk det siste året. Men nå skal du høre, jeg har faktisk testet og perfeksjonert de strategiene som fungerer for oss nå, og som også vil fungere for oss fremover i 2025. Og de har jeg tenkt å dele med deg akkurat i dag. Skal vi gå i gang? Men det er jo ikke sånn at one size fits all, så jeg skal snevre dette inn til å handle om digital strategi med video, og hva som fungerer for oss nå, og de 5 tingene vi kommer til å satse på fremover i 2025. Så jeg pleide også å tro at noe av det viktigste var å vise mange sånne kule effekter, og ha en sånn fancy vignett for å vise at vi var profesjonelle. Men når jeg tok en kikk på analysedataene, så fant jeg ut noe helt annet. Så hvis du ser på grafen fra denne YouTube-videoen som jeg hadde før, så kan du se at faktisk nærmere 40% ramlet av videoen, i stedet for å fortsette å se på den, og det var bare fordi at jeg hadde lyst til å vise frem den kule vignetten. Så la oss starte med det viktigste først. Fancy redigering og kule effekter er faktisk litt ut i 2025. Kunstig intelligens eksploderte jo i 2024, og det vil komme til å eksplodere enda mer i 2025, tro meg. Og da er det liksom veldig mye snakk om hvordan skal vi nå bruke den kunstig intelligensen? Skal vi bruke det bare til å legge stemme over video, det vil si sånne ansiktsløse videoer? Nei, jeg har full tro på at vi skal fortsatt levere ekte verdi med ekte mennesker som også snakker på en ekte måte. Du kan jo bare tenke deg, hvis du skulle gå et vanlig kundemøte med en annen person face to face, vil du da pøse på med masse kunstig intelligens og fancy effekter nå? Nei, det tror jeg ikke. Du forklarer jo bare på en enkel og forståelig måte, ikke sant? Noen fancy effekter er jo lov i video da, det skaper jo litt sånn wow-effekt. Så la meg gi deg et eksempel. Vi har laget videoer for en kunde, det er historiefortellende, informative videoer om hvordan du kan skape et bedre liv, det vil si coaching. Og der har det ikke vært noen fancy greier, bare rett og slett ren, skjær, god historiefortelling med nyttige tips basert på egne og deres kunders erfaringer. Og resultatet? Mer vekst på YouTube over lengre tid og flere leads, selv lenge etter at videoen ble publisert. Men det leder oss inn på punkt 2, og det er at det er en smart ting du kan gjøre for å booste de lange videoene dine i 2025, så la oss se på det. Og det jeg skal snakke om nå, det leder oss også inn på noe som jeg kaller for Big Rock Content. Jeg tok faktisk en LinkedIn-sertifisering om det, og det er også underbygget der at Big Rock Content er noe som er kjempesmart. Men nå skal vi ta oss og snakke om hva du kan gjøre for å booste disse lange videoene dine, så følg med her. Det er jo mange som sier det at folk har stadig kortere oppmerksomhetsspenn og vil gjerne få raske svar på det de lurer på. Men dette er jo noe du kan utnytte. La oss ta utgangspunkt i en lang video. Den lange videoen kan du dele opp i korte klipp, gjerne ett punkt av gangen, så det blir mer sånne lettfordøyelige biter. Og sånn kan du gjøre det. Vekk nysgjerrighet hos seerne ved å hinte om at det kommer enda mer verdifullt innhold i den relaterte hovedvideoen. Hold tilbake noen av de beste tipsene til hovedvideoen. Disse korte videoene deler du selvfølgelig som shorts på YouTube, som henviser til den lange videoen, som gjør at du får enda flere som kommer til å se på hele pakka. Og ikke nok med det, men så kan du også bruke gode momenter fra hovedvideoen og dele dem videre til andre plattformer som korte videoklipp, sitater du har sagt, dele tipsene i blogginnlegg, og som egne innlegg på LinkedIn for eksempel. Og hvis du har lyst til å følge oss i andre sosiale medier, så finner du link til det nedover i beskrivelsen. Når du nå vet at det er smart å dele den korte videoen som en teaser, så leder det meg inn på punkt 3, og det er å dele også den lange videoen på LinkedIn. Og når jeg snakker om at du skal dele den lange videoen din på LinkedIn, så mener jeg faktisk, ja, den lange YouTube-videoen din. Del YouTube-videoen din direkte, men ikke i feeden din nødvendigvis. Det du i stedet kan gjøre er at du kan dele den lange videoen din som artikler, sånn som her, eller at du tar og bruker det i nyhetsbrev. Det er noe som vi kommer til å starte med i 2025, men artikler og nyhetsbrev er greia.
Og nå det jo sånn at vi har jo ikke startet noen nyhetsbrev på LinkedIn enda, men det jeg har lært, det at når du starter et nyhetsbrev på LinkedIn, så vil alle følgerne dine automatisk bli invitert til å følge det. Og når du så tar og poster noe, for eksempel også en YouTube-video, så betyr det at du vil kunne bygge begge plattformene organisk, ikke sant? Over det gir en win-win-situasjon, og du vil bygge dem organisk og over lang tid. Og dette leder meg inn på neste punkt, og det din overordnede videostrategi. Og for å virkelig få grep om dette, så må du definere hvem du vil nå ut til, og hvorfor. Fordi det jo sånn at selv om jeg snakker mye om YouTube, så det ikke sikkert at det plattformen din. Men hvis du vet hvem du vil nå ut til, og hvorfor, og også har bestemt deg for å bruke video, som jo et rikt format, som gjør at dine potensielle kunder eller følgere vil faktisk bli bedre kjent med deg, så det veldig viktig å vite akkurat dette her. Men hvis det nå sånn at din bedrift eller du ikke bruker YouTube, så vil jeg absolutt anbefale dere at dere vurderer det likevel. Det ikke sånn at man får en type one-hit wonder bare ved å poste en video. Det ikke noe magi med YouTube sånn sett. Det tar jo litt tid, men det tar også tid å få postet videoer i andre sosiale medier. Det vet jeg masse om. En reel har tatt meg mange ganger massevis av tid å få gjort det. Og med YouTube-videoer som Big Rock Content, som jeg har snakket om før, så kan du få til begge deler faktisk. Du har hovedinnholdet ditt, og så har du da også samtidig innhold som du kan spre til andre sosiale medier. Så jeg skal ta og gi deg et tips om akkurat hvordan du kan komme i gang med å få vurdert dette nå. Og her skal du få et lite gullkorn fra Maximal Videoeffekt-programmet vårt, og det hvordan du definerer din ideelle målgruppe. Først bør du lage din egen forvandlingsuttalelse, og her får du formelen. Jeg hjelper målgruppe med å gå fra nåværende situasjon eller problem til ønsket resultat gjennom din løsning. Altså det jo sånn at bedrifter løser problemer, ikke sant? Så du må også klare å definere hva det du hjelper andre med å løse. Altså ikke fortvil om du ikke har helt klarhet over dette akkurat nå, for selv brukte jeg ganske lang tid på å prøve å lage denne forvandlingsteksten som jeg nå skal presentere for deg. Så her skal du få vår forvandlingsuttalelse. Vi hjelper digitale gründere, kursskapere og bedriftsansatte med å gå fra frustrasjon og stagnasjon i markedsføringsinnsatsen til å bli anerkjente som bransjeeksperter med forbedret synlighet og automatisert forretningsvekst gjennom strategisk videomarkedsføring. Den lang og omfattende, den har vi jobbet mye med, og den kommer til å ligge der som en basis for all videre kommunikasjon som vi skal ha utad rett og slett for alt budskapet vårt. Så ja, det vil ta litt tid, kanskje også jobbe med en sånn setning, bare for å virkelig få tak på dette her. Men det du kan begynne med, det å definere målgruppen din. For eksempel, hva deres demografiske profiler? Da snakker jeg om hvor gamle de, hvem det du henvender deg til, hvilket kjønn, det både menn og kvinner, hvilket yrke det de har, og hvor bor de? Hvis du henvender deg for eksempel til hele Norge, så si at ok, da det i hvert fall norsktalende, ikke sant? Bare sånn at du begynner å få litt følelse med dette her, få en egen ryggmargsrefleks om det. Og hva dine styrker? Eller hva dine bedrifts sine styrker? Og hva kan du, eller dere, hva kan dere hjelpe til med? For å klare å definere det også først, så det faktisk lurt å sette seg inn i ditt ideelle publikum sin tankesett, og prøve å finne litt mer ut av hva det de redd for, hva slags følelser det de har, hva slags følelser de har på dette nullpunktet, kanskje hvor de akkurat nå, og hvor vil du lede dem. Så før vi kommer til punkt nummer 5, og før jeg skal dele en ressurs med deg som kan hjelpe deg videre, så vil jeg bare spørre deg, har du reflektert over hvem din ideelle målgruppe Har du en kundeavatar? Og har du I så fall tenkt konkret over hvordan du kan hjelpe dem? Del gjerne med oss I kommentarfeltet, så kan jeg kanskje også hjelpe deg litt videre med det. Så da har vi jo kommet til punkt nummer 5, og det 5. punktet kunstig intelligens, egentlig. Rett og slett, bruk av kunstig intelligens, vi bruker det I hele videomarkedsføringsprosessen vår. Ikke sånn at det du ser på skjermen her med meg nå kunstig intelligens, men vi bruker det til hele planleggingsprosessen vår. Alt ifra brainstorming til optimalisering,
Planleggingen som du ser her, skrive manus, filmingen, den gjør vi ikke med kunstig intelligens. Redigering bruker vi kunstig intelligens. Publisering av video, ja, der også bruker vi en del kunstig intelligens. Analyser av resultater som før, men også gjenbruk av innhold, der bruker vi også kunstig intelligens. Så hele dette systemet som du så nå, det har blitt laget i Notion, det har tatt tid å lage det selvfølgelig, men det noe som vi deler med våre kurskunder i maksimal videoeffekt. Hvis du interessert i å se litt mer på det, så kan du gå nedover i beskrivelsen, og så kan du finne litt mer ut om maksimal videoeffekt. Men biter av dette kommer jeg også til å presentere i fremtidige videoer, så jeg anbefaler at du abonnerer på kanalen vår, og så klikker på disse bjellevarslene, sånn at du får varsler om når det kommer ut nye videoer. Synes du det fortvilende med alle disse videotypene og hva som fungerer hvor? Fortvil ikke, fordi jeg har en gratis sjekkliste til deg, som du kan få bare ved å kommentere sjekkliste i kommentarfeltet, eller ved å sjekke link i beskrivelsen. Men jeg vil ikke slippe deg helt enda, fordi nå bør du jo implementere noen av disse videostrategiene, og det kan du få hjelp til ved å se på denne videoen her. Gjør 2025 til ditt beste videoår noensinne. Se deg der!